Foreningen Selektiv Mutisme den er veldig viktig. Og den er viktig for oss, for at her kan vi møte andre med deres historier og erfaringer, slik at vi kan dele dem. Vi kan få øynene lys i tunnelen da, ved å høre de gode historiene, og vi kan lære av andre historier hvor ting har blitt gjort feil. Og så er det veldig godt for oss å vite at det er flere som jobber med å gi ut informasjon, og at den ikke er så alene om det da.